Halla, Filmfrosk her. Velkommen. En million abonnenter? Velkommen til Filmfrosk. Bird Box. Bird Box på Netflix med Sandra Bullock, Trevante Rhodes og John Malkovich og Machine Gun Kelly og flere. Regissert av Suzanne Baer. Skål. Manus av Eric Kaiserer. Basert på en bok av Josh Malerman. Som etter navn og dømme burde vært maler. Men whatever, hva vet vel jeg. Noen vil kanskje si at det milde spoiler i denne anmeldelsen her. Og så kommer det litt spoilere på slutten. Jeg skal si fra. Et uhyggelig usett vesen gjør at alle som ser på det tar liv av seg selv. Noe som kjapt resulterer i samfunnets totale kollaps. Og ei mor ender på rømmen med to barn og bind for øya. Jeg må innrømme at det bildet av Sandra Bullock i en båt med to unger og bind for øya, og postapokalyptisk tema, jeg var ikke så veldig ivrig på den her. Men så pratet jeg med broren min nå i jula, og utifra det han sa fikk jeg lyst til å se den. Og what do you know? Jeg likte den. Den interessant, den litt original, den til tider spennende, litt sånn... Neglebiter. Det litt et slags mysterium. Det ting vi ikke får svar på, men for en gang skyld så plager det meg egentlig ikke. Det overnaturlig. Jeg liker konseptet med det vesenet da, som vi aldri ser, bare hører og aner at der. Og vi skjønner at det vesenet ikke noe du bør se på. Jeg veldig svak for vesener eller krefter som påvirker folk personlig. Du finner din innerste frykt eller lengsel og så videre, og spiller på det for å få deg til å gjøre som den vil, som i dette tilfellet å se på seg. Det bare noe innmari ekkelt og uhyggelig ved det. Du skal være på vakt for å ikke bli lurt. Og blir du lurt, det skjebnesvangert. Og det at folk plutselig gjør irrasjonelle ting funker veldig godt. Det litt ekkelt å se på. Du får litt sånn utrygghetsfølelse. Og så klart det at de har bind for øya eller ikke kan se frarøves en sans, det jo veldig relaterbart. Jeg har ikke noe problem med å innrømme at det en av mine største frykter å miste synet. Because I'm one of them visual types, you know? Men ja, selv om filmen mørk, så det litt humor innimellom. Den ikke sånn overseriøs, spiller ikke over mye på følelser, litt, men liksom, jeg synes den balanserer veldig godt, altså. Skuespillet helt vanntett, flere karakterer likte jeg godt. Den fint laget, du plages ikke av dårlig cinematografi eller sånne ting. Jeg har lite å klage på, kunne vært mer skrekk. Men sånn den appellerer nok til flere folk. Den i nærheten av to timer, men jeg synes ikke det gjør noe her. Det handling nok. Og selv om den tidvis slow, så drar det ikke ut, eller det i hvert fall ikke kjedelig da. Det var ikke kjedelig for meg. Så det blir 8 av 10, ass. Otterklubben to ganger på rad. Og nå et par små spoileraktige ting. Spoiler, hvis du ikke har sett filmen, skru av nå, eller i hvert fall mute. Jeg likte når hun dama setter seg inn i den brennende bilen. Det var litt sånn der airy øyeblikk. Hun bare helt rolig setter seg inn i en bil som brenner og blir jo overtent ganske fort. Det som creepy stuff. Jeg likte de her kultfolka som av en eller annen merkelig grunn kan se på vesenet og overleve. De syke i huet? Hvem vet? Gjør litt sånn ekstra mystisk at de driver og sier sånn at det, det så vakkert og alle må se det. Og, nei, jeg fikk bare så innmari sånn følelse som jeg digget skikkelig. Jeg synes slutten var koselig. Likte den. Synes kanskje Tom kunne overlevd, men ok. Litt tap om vi regner med. Alle de andre dør jo. Han fyren som kommer inn i huset som viser seg å være en psyko. Jeg synes han kunne fått en litt verre skjebne. Clean pumphagleskudd liksom. Han var jo en skikkelig dritt. Som med de fleste andre ting så har det jo da oppstått en challenge. Bird Box Challenge. Ikke gjør den, folkens. Det farlig. Og å skade seg ikke en YouTube-challenge verdt. Takk til mine vakre patrons. Det ledige patron-plasser, folkens. Du har nå sett en Filmfrosk-video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner, like, del og kommenter. Har du sett Bird Box? Likte du den? Likte du den ikke? Hvorfor og hvorfor ikke? Give me some names in the comments. Ok, vi prates.